Flash forward. I neste stortingsperiode så er det noen helt avgjørende valg som Stortinget og regjeringen må gjøre. Jo mer vi somler, jo vanskeligere blir det. Sommel straffer seg. 1 grad på 100 år. Er det mye? Er det lite? Er det grunn til bekymring? Det har vært mye varmere før. Det er helt riktig. Det har vært mye kaldere før også. Flyenes utslipp av NOx, det gir en oppvarmende effekt. Oversette det til klimarisiko for investorer og for finansnæringen. Jeg kan ikke skylde oppvarmingen på naturlige variasjoner. Vi har allerede funnet mye mer kull, olje og gass enn det vi kan forbrenne innenfor disse karbonbudsjettene. Alt endrer seg. Kan karbonfangst og lagring redde oss? Just